Ekeberg-restauranten er ett eksempel på modernisme innenfor arkitekturen. Modernismen består av veldig mange forskjellige bevegelser, og er veldig mangfoldig, men innenfor arkitekturen så er funksjonalismen, som Ekeberg-restauranten er et eksempel på, et viktig element som bryter med måten man tenkte bygning på tidligere. Man liker rette linjer, ikke så mye pynt. Den pynten som er, ligger vesentlig i materialer og i helhetlige uttrykk. Det gjør seg utslag i at man også tenker større flater, mer lys, et romlig uttrykk som signaliserer det enkle. Her er det rasjonalismen og det som skal være velfungerende som er bestemmende for bygget. Modernisme er betegnelsen på en rekke nyskapende bevegelser innen billedkunst, litteratur og musikk som oppstod i Europa på slutten av 1800-tallet. Samfunnet var i endring, og kunstnerne begynte å interessere seg for nye emner som storbyliv, psykologi, industrialisme og teknikk. Modernisme er derfor preget av eksperimentering og en ny måte å se verden på. Gjennom mange hundre år hadde det vært vanlig å fremstille verden så naturtro som mulig. Billedkunsten skulle gjenspeile virkeligheten slik vi så den. Et hjelpemiddel for det var å bruke det såkalte sentralperspektivet. Hovedprinsippet var at det som skulle oppleves som nært oss, ble malt stort, og det som skulle være langt borte, ble fremstilt lite, parallelt innover i bildet. Slik skapte man et slags tredimensjonalt uttrykk, en romfølelse og dybde på et flatt papir. Så kommer modernismen. Vi kan bruke Picasso som eksempel, og dette berømmelige bildet som heter Kvinnene fra Avignon. Her ser vi umiddelbart at det er en helt annen måte å lage mennesker på, lage rom på. Dette er mye mer flatt, vi har ikke noen dybdevirkning innover i bildet, og til og med ansiktene er laget sånn at man nærmest kan si at vi ser det samme ansiktet fra flere perspektiver samtidig. Vi snakker ofte om simultanperspektiv, altså samtidighetsperspektiv. På den gamle måten å tegne på er det menneskets blikk på verden som bestemmer hvordan verden ser ut. I modernismen er synet på verden blitt mer åpent. Man ville undersøke alle sider ved tilværelsen og betrakte verden fra flere perspektiver. I Norge ble Edvard Munch en banebryter for den modernistiske retningen. Han var opptatt av å skildre det eksistensielle, og mente at verden hadde gått i oppløsning. Mennesket var blitt fremmedgjort, både fra hverandre og fra naturen. Ja, verden hadde mistet sin mening. Samme år som Picasso malte Pikene fra Avignon i 1907, laget den østerrikske komponisten Arnold Schönberg verdens første såkalte atonale komposisjon. Schönberg løste opp strukturen i melodien og brukte alle 12 tonene i skalaen i mer disharmoniske klanger. Dette sto i motsetning til tradisjonell klassisk musikk, hvor systemet var at man bygde på 3 toner som klang samtidig i harmoniske og rytmiske melodier. Her eksempel fra Mozart. Det som skjer da i modernismen, det er at man forkaster hele dette systemet og konstruerer en måte å tenke og lage toner på som er altså, fullstendig annerledes. Man snakker ofte om en frigjøring av dissonansen, altså hva som er pent og stygt blir fullstendig omstrukturert. Når man komponerer atonalt, så har man kvittet seg med hele dette systemet, og da kan man sette sammen hvilke som helst toner uten å forholde seg til denne typen skala. Musikk er organisert lyd. Noen annen definisjon har vitenskapen ikke å foreslå, så det nytter ikke å si at dette ikke er musikk. Men hvor god de synes den er, får de naturligvis avgjøre selv.
Jeg ser på de velkledde herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser. Jeg visst kommet på feil klode. Her så underligt. I lyrikken blir faste rim og rytmer avløst av en friere form. Sigbjørn Obstfelder blir regnet som den første modernisten i Norge. Man vil være opptatt av å skildre ting som skjer i hodet på jeget, altså følelser, assosiasjoner, tanker som dukker opp på en måte mer ukontrollert enn i en realistisk fortelling, hvor det en mer sånn årsaksmessig sammenheng. Noe skjer, og det fører til noe annet. Innenfor den norske romankunsten var Knut Hamsun en modernistisk foregangsmann. I romanen Sult fra 1890 utforsker han hvordan sinnet endrer seg når et menneske blir desperat av fattigdom og sult. Det var en tid jeg gikk omkring og sultet. I Kristiania. Denne forunderlige byen som ingen forlater før den har fått merker av den. Hans følelsesliv påvirket av at han sulter. Men det viktigste i skildringen handler mye om forholdet mellom dette jeget og de omgivelsene som han vandrer i, altså i byen. Et jeg som fremmed i forhold til de omgivelsene som han ferdes i. Samvittighet, sier du? Sludder, du for fattig til å holde på samvittighet. Du sulten, du! Du vil ikke ha mat! I en modernistisk fortelling så kan man for eksempel gå inn i en liten episode, en liten øyeblikk eller en dag, eller altså et mye mindre rom rundt personene. Og det som ligger forut og det som hender etterpå kan være simpelthen bare borte. Så det jeget i det rommet der og da som utgangspunktet. Tanker, assosiasjoner, følelser, hendelser ligger tett inntil hverandre, eller til og med oppover hverandre. Og det skaper altså et helt nytt språk. Modernismen oppstår i en periode med stor økonomisk vekst i den vestlige verden, og dette påvirker dynamikken og skaper et behov for endring og nytenkning i samfunnet og blant kunstnere. Så det nesten selve pantet på at noe kunst, at det originalt. At man gjør noe som ingen har gjort før, eller som står i kontrast til, eller opp imot, eller bryter med det velkjente.